forslag. Ja. Så lett og brukvennlig. Vi er nødt til å gjøre noe. Gjøterommet har vi lyst på, da. Liten kaffevogn. Så det er kjempesmart, det. Ja. Det er noe med at det er vi som bor rett ved parken, som vet hva som... Vet, hva som trengs, hva vi har lyst på i hvert fall. Hva som, er ønskelig, sånn helt ned på liksom, ordentlig nærområdenivå. Ja. Ja, for det er noe med at det må være så enkelt at folk gjør det i en travel hverdag ellers da. Vi har lagt inn park og utekino. Og en liten kaffevogn med tilhørende benker og gressplen. Vi vil ha dine gode forslag.